Hva har det sett ut som Kragerø så langt? Ja, det helt fantastisk. Det paradise. Jeg veldig glad at vi kom hit. Nå mangler det bare deg, Anton. Ja. Skal jeg også se det, eller? Ja. Jeg så skikkelig koselig glad! Er jeg her? Nei, jeg seriøst. Men klarer du lurt at du båten alle så mye? Ja, go back. Kjæresten hans Ingrid, en av mine aller beste venner. Så nå er det egentlig bare å legge til og opp i vannet. Jeg er bare sjukt varm. Ok, tar du pennene på min beste? Hei! Det ser ikke helt feil ut det der. Hallo! Jeg er ganske gitt, altså. Ja, fint da. Skal vi se. Skal vi, stupe sammen, Ingrid? Ja. Fra der, da. Ok. Her stupebrettet? Ja. Åh, jævla var gitt. Skal vi slutte samtidig? Ja, det er godt. Gå planken. Ja, men jeg holder den her. Hva skjer da? Stå på vannski igjen. Vannski hver dag. Hva lik ski, har du ikke det? Ja, nesten hvert fall. Ja. Velkommen. Gratias, mi amigo. Til
What's on the menu for today? So, are we speaking English now? Vi kan godt snakke svenska, jeg riktig duktig på svenska. Ja, hva det for noe på menyen i dag? I dag så har vi da räkor med avokado och vitt sesambröd som ska då blandas med varandra så att smakerna hittar varandra sig väldigt fint. Och så har vi då lime och citron till. Okay. Mycket gott. Mycket gott. Har du fiskat räkorna själv eller? Mm. Det vi gör i Sverige, vi är så himla snabba. Om man vill ha lite färska räkor så gör man bara så här. Så har vi lite räkor. Så är det bara... Så jag har stått så här hela... Det tog mig inte mer än en halvtimme. Har du räkan i handen nu eller? Du ser, kolla här. Jaha. Oj, wow. Jag kanske vill ta bort den. Jaha. Borta. Nej, jag skojar bara. Hei, Jakob! Hei, Hedvig, så hva, Marcel? Hva skal du vise oss? Jeg skal vise. Nå skal jeg vise deg hvordan du kan smøre på majones på brødskiven. Kjør en for matina da, Hedvig. Oi, ja, der ble det mye majones. Det er godt med majones. Det kan vi leve. Hva er det? Du kjør smør og majones. Det er så jævlig gøtt. Okay. Skal jeg lære deg hvordan du skreller da? Ja, kanskje det. Ok, hodet. Alle er alle inn til det privilegiet som kan etter det. Av. Skalle och rongen. Men det är inte så jättemånga jäklar som är i världen. Så lägger du sen upp på. Så det här är då räktekniken. Aha. Hur går den då? Ja, det handlar om att se till så att räkan inte försvinner. Ja, du smörar din majonnäs med räkan. Ja. Perfekt. Wow. Och så är det bara, vänta. Blyantpapper, tusen tack. Da er det bare én ting igjen. Det er litt citron her. Det er mange som liker å ha dill på, da, men jeg er ikke fan av dill. Vente. Da blir det ingen. Da blir det ikke dill til noen. Helt jævla vet. Voilà. Nei, men hva er den her? Ser du? Drenjo. Det er ikke noe å spise filmen når man spiser røkker. Penga, piga. Nei. Så vi sier, lignet kamera. Det her er danske røkker. Så får du få komme og pelle røkkene dine også. Ja, nå er det min tur.